Hei, det Lysglimt. Det fredag 16. september 2022. Nå det strømkriseoppvåkning. Veldig mange våkner nå som de får regningene og ser konsekvensene av det som skjer på egen lommebok. Og det vel og bra. Det to store demonstrasjoner nå denne helgen. Det en i Oslo i morgen. Worldwide Rally for Freedom lørdag, og så det en på mandag som spesifikt for strømkrisen, strømpriskrisen. Jeg skal på begge to. Jeg dukker jo som regel opp på disse demonstrasjonene. Det som kommer fremover nå jo at veldig mange kommer til å våkne og innse at noe galt, og så reagerer man. Og det vel og bra, det fantastisk. Men det jeg mest opptatt av, det at vi må lære noe av dette her. At alle de som våkner, alle de som reagerer, at man må lære noe, man må forstå noe, man må være klokere etter at man har innsett dette her, enn det man var før. Og det verste som kan skje, mener jeg, det om staten bare går inn og lager noen pakker og subsidierer og betaler folk sånn at strømprisen omtrent, strømkostnaden var omtrent det den var før. For det jeg da frykter at mange vil, men da det greit. Og så kan man fortsette da med så mye annet sinnssykt som foregår. Vi må bruke dette her, strømkrisen og for så vidt den nåleringskrisen som vi har vært gjennom, og alle som har våknet der, og alle som nå våkner, nå etter hvert vi ser konsekvensen av den nåleringen, som helt grusomt, at denne oppvåkningen fører til noe mer. At det en videre oppvåkning, at man innser at det ikke den eneste tingen, det ikke bare strømregningen, det ikke bare den nåleringen, det en hel rekke ting, og disse tingene henger sammen. Den oppvåkningen, det det vi må jobbe for. Og det det staten frykter. De frykter at folk skal våkne og forstå at dette noe mer. Og det nettopp derfor de går inn med pakker for å regulere strømprisen og pakker nå for næringsliv og så videre, fordi de skal prøve å dempe dette her. Det samme kommer til å skje etter hvert når det blir en oppvåkning for konsekvensen av nåleringen. Alle som blir ødelagt for livet, alle som dør, alle barn som dør. Plutselig død, det blitt en ny folkesykdom plutselig i hele Vesten og alle steder som har holdt på med nåleringen. Det kom bare til å bli verre. Jeg frykter nå, i høst og vinter og fremover nå, at denne galskapen, jeg frykter en krise etter krise og en oppvåkning rundt det. Ikke minst også Ukraina-saken, hvor folk tror at Russland en helt uprovosert aggressor som bare skal ta til seg landområder. Det jo ikke korrekt i det hele tatt. Ukraina har ført krig mot russisk befolkning i eget land siden 2014. Vi, Vesten, NATO, initierte en revolusjon i Ukraina 2014-2015. Det vi som Vesten, NATO, som har broparten av skylda for dette her. Der kommer det også en oppvåkning etter hvert. Disse tingene henger sammen. Og det det de absolutt ikke vil skal skje. Så jeg for at strømprisene går til himmels. For at folk skal våkne. For vi må forstå at denne strømprisen, uansett hva vi må betale for strøm, så jo det bare toppen av et isfjell. Av hva det av ødeleggelse, hva det av kostnad vi står overfor, med masseinnvandringen, med veksten av staten, med eldrebølgen og det at vi ikke føder barn lenger. Altså, at du får en strømregning på noen tusenlapper, eller noen 10.000 mer enn vanlig, det jo bare, det bare toppen av isfjellet av de kostnadene du står
og skal ta i løpet av årene som kommer. Vi er kommet til et punkt, det er derfor disse elitene kaller dette her for The Great Reset. Vi er kommet til et punkt hvor de ikke klarer å pushe dette her lenger, så de skal vri på det sånn at de kan pushe det videre i en ny form. Og dette er vår store sjanse til å vekke folk og gjøre en stor pushback. The Great Pushback, The Great Awakening, folkets oppvåkning, folkets pushback. Og folk innser ikke rekkevidden av dette her, og det er det jeg maner til. Se rekkevidden, se at dette her er noe større. Våkne opp, og gjerne gå ut og bli en offentlig våken person. Snakk med folk. Det vi ser også er jo det at veldig mange, det er nok mange flere som er våkne eller delvis våkne enn det vi ser, men det som er tingen er at de fleste velger å holde det for seg selv, og ikke si noe. Se på Sverige, hvor 20% stemmer Sverigedemokraterne. 1 av 5, det som er så stigmatisert i Sverige. Hvis du snakker med folk og intervjuer folk på gata, så er, jeg tror ikke det er 2% engang som sier at de stemmer Sverigedemokraterne. Som jo for så vidt er en tragedie, det kan snakke mer om det. Sverigedemokraterne er ikke løsningen, det er en del av problemet. Fordi, altså det grunnleggende problemet som vi står og har nå, det er hvordan vi forholder oss til hverandre som mennesker i et samfunn, sånn som vi har det nå. For vi har laget et samfunn hvor vi er så avhengige og sausa inn i hverandre. Det vi trenger er jo at folk står rett i ryggen hver for seg og står for det som er sant og føler seg trygg i seg selv. Vi hadde det i Norge i oldtiden, i gamle dager, med odelen. Odelen var hellig. Du arvet gården som eldste sønn, og da sto du visste du eide den, og avkastningen av den. Så da var man selvstendig, da kunne man si ting sånn som det var. I dag så er vi avhengig av ansettelsesforhold, og lønn, og NAV, og forsikringspoliser, og medlemskap i fagforeninger og tillatelser og regnskap og revisjon og skatt. Vi er bundet fast i sånne nett av bindinger. Og dette er en bevisst politikk. De vil fjerne den selvstendige, tenkende stemmen som sier sannheten. For sannheten er det de absolutt ikke vil ha. For løgnene deres, systemet deres, kontrollen deres til systemet som sådan er avhengig av de løgnene. Og derfor smir de frem løgner og nye løgner. De vil ha disse løgnene, fordi de løgnene er nettet som binder folk. Og det er akkurat det vi må bryte løs fra. Vi må bryte løs fra lenkene som binder oss, og nettet som holder oss nede. Og det er når du forstår dette her, og innsikten i dette her, og setter deg inn i det, at du forstår, du ser hele samfunnet på en ny måte. Nyhetsflyten, det politiske systemet, organisasjonslivet, pengesystemet, alt er designet for å binde folk. Ikke å frigjøre folk. Og det blir bare verre og verre for hvert år som går. Og den bevisstheten, oppvåkningen, er det aller viktigste. Vi kommer ingen vei uten det. Det kommer nå nye politiske partier og det ene og det andre. Men det nytter ikke dersom det er skrudd sammen på samme måte som alle de andre gamle partiene, og de ikke tar tak i selve løgnene, grunnstrukturen, løgnene som hele greiene er fundert på. Ser våre konkurrerende partier til alliansen, de har partiprogram, organisasjon og demokratiske prosesser internt, og løgnene bare infiltrerer seg inn i selve prosessen i disse partiene, og det nytter ikke. Det man må gjøre er å fristille folk, og så finne de kandidatene som er villige til å betale prisen det er for å si sannheten mot disse løgnarrativene som er satt opp. Og det er der kampen står om hva folk tror på.
Og da hvordan folk forholder seg til hverandre etter det, i den troen de da har. Eller da, som da er tilfelle, mistroen og løgnene som de har akseptert. Så det, man må gå så mye dypere enn det overfladiske vi ser på NRK, debattene og avisene. Og også dette nå med hvordan folk reiser seg for eksempel mot strømprisene, det er jo bare krusningene på overflaten, det er bare konsekvensene av veldig, veldig mye dypere ting, og vi må mane til at folk går dypere og forstår hva dette her handler om. Det verste som kan skje er om bare strømprisene plutselig går tilbake til det vanlige, og så, ja vel, ok, ja, men da kan vi bare fortsette da. Og så tror man på alt det andre sinnssyke, alle disse løgnene. For det er løgner, og det handler om, kampen står om hvilke løgner man får folk til å tro på som et sånn utgangspunkt. Som en grunnholdning at ok, jeg tror på det, eller tror på det, eller tror på det. Og hvis man har fanget folk i en av disse løgnene, så har man dem. Og da kan man styre dem deretter i den retningen man ønsker. Og de løgnene kan være... Altså nå står jo kampen om å tro på om man kan skifte kjønn, ikke sant? Det er premisser for løgner og oppstyring som skal komme om 20 år, 30 år, 40, 50 år, med enda mer sinnssyke ting enn det vi ser nå. Og tidligere så har jo kampen stått om, ja, for så vidt kvinnefrigjøring og at kjønnene liksom skulle være like, som også er en løgn. Og en annen løgn er jo hele klimasaken er en eneste stor løgn, alt sammen. Det er et maktinstrument. Det er det det er. Og har du fått folk, har du først fått folk til å tro på en av disse basisløgnene, aksiomer kalles det i filosofien, at man har absolutte ting som man vet og som man tar utgangspunkt i, og så bygger man sin verdensforståelse utifra det. Grunnløgner kan vi kalle det. Grunninsikter, og hvis de da er falske aksiomer, hvis du får folk til å tro på en falsk aksiom, så eier du dem. Da har du dem i din hule hånd, for da kan du med utgangspunkt i det styre folk. For eksempel nå så tror folk på dette klimatullet, ikke sant? Den klimagalskapen, den klimaløgnen. Og hvis du da har folk i din hule hånd, de tror på den klimasaken, så kan du fore dem videre med nye saker og globalisme og solidaritet med Afrika og hele verden og om å skattlegge bedriftene, om å skattlegge folk og kanalisere penger og antirasisme, ikke sant? Kommer inn der med Afrika, kommer inn med masseinnvandring, klimaflyktning, ikke sant? Har du først fått folk til å tro på det falske klimanarrativet, så er det bare noen få steg, så tror de på klimaflyktning, og så kommer da hele denne hordene fra fremmede land som ikke er integrerbare engang med oss, kommer de hit, og da er neste steg antirasisme, ikke sant? At man skal kunne... Man må innse at disse tingene henger sammen, og derfor de kjører så hardt kli. Altså, kampen står egentlig om disse aksiomene, disse grunntingene, og da bygge ting ut fra det. Og det er derfor vi ikke må akseptere dette med at man liksom skal kunne bytte kjønn og kunne bestemme, endre seg for hvilket kjønn man er. Vi må forstå at dette er et maktgrep for videre overgrep frem i tid. Akkurat som folk tar eierskap da til kriger, hvem som liksom er den gode og hvem som er den onde. I stort sett alle kriger, det er det ikke en ond og en god side. De er begge like gode eller like onde, eller hva man skal si. De har vært sitt utgangspunkt, og sånn har det vært i alle kriger. Det er i den krigen Russland-Ukraina nå, det er tidligere i alle de krigene USA har ført, ikke sant? De føler de er rettmessige. Det er de krigene Norge har vært involvert i, også bombingen av de fryktelige tingene Norge har gjort. Men også kanskje det som er viktigst for vår tidsalder, den store krigen, 2. verdenskrig og 1. verdenskrig, forståelsen av den i ettertid, av liksom at en god side, en ond side, men selvfølgelig var det ikke sånn. Men når man da har gjort en fortelling om at det var en ond side,
og folk aksepterer den, da kan man, da eier man disse folkene, da kan man styre ut, og hele det sinnssyke samfunnet vi har i dag med alle de løgnene, det på mange måter, hvis man skal si en ting, så det det at man har da definert et aksiom om at Tyskland, liksom, nazistene, de var så fæle, de var onde. Og så man, og når man får da folk til å akseptere det, så bygger, kan man bygge en hel verdens forståelse utifra det. Og det jo ikke sant, ikke sant? Det mye, mye mer komplisert og sammensatt. De hadde sin sak, Vesten hadde sin sak. Det det å forstå dette her, forstå mekanismene, det det som min hovedkamp. Første verdenskrig akkurat det samme. Da forsvant jo veldig mye av det gamle, altså ancien regime, altså det samfunnet som vi hadde hatt i hundrevis, tusenvis av år, i hvert fall siden kristendommen kom, men før det også. At det liksom, i Frankrike, som jo inspirasjonen for mye av det vi hadde der, så var det liksom opplest og vedtatt da, at det en falsk aksiom, at adelen liksom, de var så fæle. Og så kvittet man seg med adelen og halshugde dem og drepte dem. Og så bygger man da en hel verdensforståelse utifra det. Men det viktige å se at det ikke så svart-hvitt. Og det man burde hatt jo en mye mer nyansert tilnærmelse, men det jo da vanskelig. For i en krig spesielt, så det noen som vinner og noen som taper. Og det alltid sånn at de som vinner rettferdiggjør da alt ondskapen de gjorde, for de mener da og sier at en annen person. Så det som tingen at aksepterer man disse falske narrativene, aksepterer man disse løgnene, aksepterer man disse aksiomene, disse grunn utgangspunktene, så det håpløst. Og i et parti, for eksempel, som har en partiorganisasjon, for de aller fleste tror jo på dette her, de aller, aller fleste der ute i samfunnet, de tror på disse grunnløgnene, disse grunnaksiomene, for det hele samfunnet skrudd som, du blir opplært til det på skolen, du blir opplært i media, NRK, du får bare foret inn dette her hele tiden. En løgn sånn som homofilt ekteskap, det jo nå nesten akseptert, ikke sant? Og en løgn som at kjønnene i utgangspunktet like, det også akseptert. Til og med jeg må virkelig jobbe med meg selv for å si til meg selv, nei, det ikke sånn at kvinner og menn like. Det faktisk store forskjeller, men jeg også blitt matet så hardt med dette her, så lenge, og den kampen ble på en måte vunnet av de liberale da. Den løgnen ble vunnet for så lenge siden at det sitter så hardt da. Og dette her med homofilt ekteskap også, det jo, altså dessverre så det en slags aksept for dette nå altså. Jeg også må på en måte jobbe med meg selv og fortelle meg selv hvor sinnssykt det og hvor galt det for å på en måte, fordi alle inntrykkene fra samfunnet, ja, Pride og TV-serier og alt vi ser, så normaliseres det unormale til det at det nesten blitt en del av oss. Og det kommer de også til å klare med dette kjønnsskiftegreiene med at ungdom liksom får de det som de vil, så fødes man liksom som kjønnsløs, og så velger man kjønn etter hvert. Hvis ikke vi står opp mot det, men hvordan skal vi klare å stå opp mot dette her, når hele systemet nå, det løgn på løgn, da. Disse løgnene bygger på hverandre og forsterker hverandre. Antirasisme, pride, kjønnsskifte, homoekteskap, alt dette her, det krigene, hvem som gode, hvem som dårlige, staten liksom som god, sannhetsministeriet, NRK, alt hva det. Og det de må gjøre da, jo å stoppe kjeften på folk, ikke sant? Det det som det derfor du har denne kanseleringen. Det fordi at løgnene nå i ferd med å bli så absurde, at de skal de flytte frontene sine fremover, så må de stoppe de som sier imot.
Og du ser jo også staten, de kaller oss som møtes på disse demonstrasjonene for et antistatlig fellesskap. Antistatlig. Jeg ikke antistatlig som sånn. Det tror jeg ikke noen av de der Men jeg antiløgn. Jeg for sannhet. Så det den prosessen der, det den vi må mane til. Du må gå inn i det, du må konfrontere disse løgnene. Bare å få dekket strømregningen din, eller hva... Problemet det at våre fiender, de legger lange planer over flere generasjoner for å pushe gjennom dette her agendaen sin. Mens motreaksjonen, det også... Etter design, de har designet det sånn. Motreaksjonen kommer da mot hver enkelt ting. Noen få mennesker reagerer mot hver enkelt ting når man liksom, når man får strømregningen. Da liksom, å herregud, men hvor var du? Hvor var jeg for så vidt? Hvor var vi alle? Når løpet ble lagt for den strømregningen som du får nå. Hvor var du for 10 år siden? EØS-avtalen. Som jeg har jobbet mot siden vi startet alliansen. Det var det vi startet alliansen med. Hvor var du når det ble banket gjennom? Når svikerpartiet, Fremskrittspartiet, var med og sørget for å få både ACER og EØS og hele greiene? Hvor var vi da? Og nå liksom, nå på mandag, tusenvis av mennesker, strømprisen, sånn og sånn. Det samme når USA og NATO gjennomførte den revolusjonen i Ukraina i 2014-2015. Hvor var du da? Den strømkrisen og den Ukraina-krisen, det henger litt sammen, men det også helt skilt. Det hadde vært, selv om ikke Russland hadde gått inn i Ukraina, så hadde vi hatt en veldig sånn strømprisekrise nå uansett, og det mye galskapen i Tyskland. Og hele kontinentet hvor de legger ned kjernekraftverkene sine. Og der også, ikke sant? Tyskerne, om noen må våkne. Jeg vil ha helt vanvittige strømpriser i Tyskland. 20 kroner, 40 kroner, 100 kroner i kilowatten. Ja, for det kan få folk til å våkne opp. Tyskland jo helt trollbundet av dette narrativet etter 2. verdenskrig, ikke sant? Det behovet hele Vesten hadde for å si at en var ond og en var god, da må det være Tyskland som var bare ondskap, ikke sant? Og så tok de jo til seg dette her. De jo traumatisert den dag i dag. Du kan ikke forstå Tyskland uten å forstå det. Det det mest sentrale for å forstå Tyskland. Og det at de har nå kjørt denne såkalt grønne bølgen, ikke sant? Det er en sånn traumebehandling som de i Tyskland har trengt å holde på med. De har hatt tidligere sånne også. Men det som fantastisk da, hvis de får 100 kroner i kilowatten, det jo at det et sånn sjokk at de kanskje våkner fra sitt eget traume. Jeg ser store muligheter i dette her. Det selvfølgelig sjokkartet, og det vil gjøre fryktelig vondt. Men å fortsette der vi var, det ikke noen mulighet. Du kan si den sinnssyke tidsalderen som vi har levd i, den toppet seg jo med nolleringsgalskapen. Det var på en måte toppen. Det kommer mer, men der bikket de fra å liksom ha en slags normal situasjon til å bli åpenbart vanvittig. Og mange våknet jo der. Og vi må satse på nå at vi får en veldig oppvåkning i Tyskland, på kontinentet, og hvorfor skal Norge være med og bidra til å dempe den oppvåkningen? Nei, jeg vil kutte de kablene og holde strømmen i Norge. Det en norsk ressurs for nordmenn. Det kan du se, bare les grunnloven, så forstår du at her vi blitt sveket av landsvikerne på Stortinget. Og de kan ikke annet. Altså, det man må forstå med disse folkene på Stortinget at de må forholde seg til disse løgnene som de førende løgnene i sin tid. De har ikke noe valg annet enn å forholde seg til klimajukse, klimaløgnen, antirasismeløgnen, likestillingsløgnen, klimaløgnen, altså de må forholde seg til det, fordi det som skjer i et demokrati, det jo det at
selv ting som åpenbart falskt og løgn og juks får en konsensus som blir så sterk at det å gå mot den konsensusen, da blir du kansellert, da blir du ferdig. Og denne konsensusproduksjonen, det den viktigste mekanismen I demokratiet. Og det må man forstå at disse falske konsensusene, det selve utgangspunktet. Og Norge der, til tross for så godt Norge som et land, så den konsensusproduksjonen I Norge helt fryktelig med NRK og skolevesenet og så tror vi på en måte at vi går ut ifra at vi har rett da sånn at den konsensusen korrekt men den jo ikke det, den har ikke vært det heller men tilfeldigvis det sånn at noen ganger så jo sånn at konsensusen skaper en viss ro som gjør det mulig å produsere og at et samfunn kan fungere I en løgn Altså konsensusen skaper en sånn atmosfære, en mulighet for å da ha et produksjonsoverskudd som vi da har hatt I Norge. Altså, så må man da gjøre en vurdering om man føler de løgnene da, at det produksjons, det materielle overskuddet da, at det på en måte rettferdiggjør å kjøre på I løgner. Det tror jeg bevegelsesgrunnen til veldig mange, spesielt de liberale. De klarer ikke, og de vil ikke artikulere det så tydelig. Men det ligger til grunn. Jeg ikke der I det hele tatt. Jeg vil ha sannhet, ja. Sannheten skal på bordet, og så får konsekvensen av det bli det det blir. Det blir turbulent. Altså hvis vi tenker oss at vi fikk sannheten på bordet I dag, Det ville blitt så turbulent at alle maktstrukturene og så videre ville rystes I sine grunnmåler. Men jeg føler I hvert fall at livet meningsløst uten å føle at man på vei til å forstå hva som sant. Jeg vil ha den røde pillen, jeg vil ha sannheten. Jeg vil ikke ha den blå pillen som bare gir deg et komfortabelt liv I løgn. Det lett å si når vi sitter her og har supermarkedene fulle av mat og strømmen går på. Jeg tror det kan bli tøft, men vi må tro på at sannheten på å avdekke løgnene veien å gå. Og vi må insistere til folk at hvis du våkner på en av disse tingene, så det bare starten på en prosess, og du må fullføre den prosessen. Oppvåkningen det aller, aller viktigste som skal skje. Og oppvåkningen vil bringe med seg en masse innsikter. Blant annet om hvordan vi forholder oss til hverandre, og at det eneste vi kan stole på, det enkeltmennesker som velger å si det som sant, som velger å betale den høye prisen. I alliansen så samler vi de på lister med helt frittstående kandidater og stiller til valg med det. I alle de andre partiene så prøver de å skape den falske konsensusen, hvor de da fanget av disse løgnene, disse aksiomene. For de kan ikke noe annet. Og da det håpløst. Sånn sett så alliansen det eneste som har en mulighet til å gjøre noe. Og vi alliansen fungerer I symbiose med den oppvåkningen som foregår. Uten den oppvåkningen så har ikke alliansen en fremtid. Uten den prosessen. At folk også velger å gå ut åpent og forsterke denne bølgen av oppvåkning, denne bølgen av sannhet. Disse tingene går helt hånd I hånd. Jeg skulle ønske det var flere partier som jobbet på den måten, men det det ikke per nå. Den dagen det kommer et annet parti eller en annen politisk bevegelse eller noe som en kime til det riktige, det sanne, den rette veien, så skal jeg være den første til å fortelle dere. For det vil bare bra om det flere som jobber som alliansen, som jobber for sannhet og for lys. Men enn så lenge så det ikke det. For oppvåkning. Så vær så snill, alle dere snakker med, alle som våkner nå, fordi de får strømregningen I posten. Hjelp dem, push dem, vær
med å få dem til å gå i prosess til disse innsiktene. Helst gå offentlig. Det ikke alle som kan det, og det, sånn vil det alltid være. Det vil være en svær oppvåkning, og så det bare noen få som går offentlig. Men de offentlige ekstremt viktige, for det de som får med seg enda flere og flere og flere, til at dette her blir en bølge som blir ustoppelig. Det blir en veldig vanskelig tid foran oss, en veldig turbulent tid. Det kommer til å vare i flere år. Det ikke noe åpenbar slutt på dette her. Det kommer til å bli hardt, det kommer til å bli tøft. Folk kommer til å miste sparepengene sine, folk kommer til å få noen vanvittige regninger, folk kommer til å miste jobbene sine, industridød. Det så mye, og vi må jo bare håpe at ikke det blir en større væpnet konflikt med Russland, selv om jeg frykter det verste. Jens Stoltenberg har vist seg tidligere med bombingen av Libya og greia, at han er psykopatisk. Er truende til å gjøre helt vanvittige ting, og det fordi han en del av denne globalistiske eliten som har disse løgnene som de vil et sted med dette her. Og det er da globalisme mot oppvåkning. Det globalisme, mørke løgner mot oppvåkning, samhold, hjelpe hverandre i prosess til den oppvåkningen. Det der kampen står. Det en åndelig kamp. Det en kamp på veldig, veldig, veldig mye høyere nivå enn bare strømregningen som du får i posten. Og vi skal stå sammen om denne kampen i mange, mange år fremover og komme ut på andre siden om mange år. Vi allerede mange, mange flere våkne. Det en enorm oppvåkning, og det kilder. Du finner det på nettet hver dag, så kan du søke deg til disse kildene, disse enkeltpersonene som sier det sånn som det er. Jeg burde bli mye flinkere til å promotere de gode menneskene, de enkeltpersonene som villige til å si det sånn som det er. Vi har mange av dem blant kandidater i alliansen, men det også mange flere, både i Norge og kanskje spesielt i utlandet, som da skriver på engelsk. Så det å beherske engelsk godt, det må vi bare insistere på at folk må gjøre, for det denne disse sannhetsfortellerne, de så få da, at man må ty til engelsk for å nå hele verden med det. Vi har noen håndfuller i Norge, men internasjonalt så det selvfølgelig enda flere. Jeg skal bli mye flinkere. Jeg vil bare nevne nå, kan jeg nevne uns.com, Steigan, der det mange, steigan.no, lewrockwell.com. Hvis du tar de tre og leser skribentene der, som alle har hver sine nettsteder og blogger og så videre, da har du et veldig godt utgangspunkt. Alle de tre nettstedene der har litt av det samme utgangspunktet, at sannheten må frem, og at det enkeltpersoner som fremmes i det. De norske har jeg snakket mye om, og se på våre kandidater og deres blogger og nettsteder. Så vi en sannhetsbevegelse, vi en oppvåkningsbevegelse. Det det handler om. Jeg inviterer alle til å bli med på dette her. Og jobbe for det. Og fremme videre det vi har fått til. Det jo fantastisk, bare siden vi startet alliansen i 2016, så det jo veldige fremganger samtidig som hele maktsystemet fester grepet og motstanden blir verre og verre. Det de kommer til å gjøre, det jo helt åpenbart, de kommer til å forhindre disse sannhetsfortellerne fra å kunne nå ut til sitt publikum. De blir totalt kansellert dersom vi vinner frem med denne oppvåkningen. Så de kommer til å slå ned hardere og hardere og hardere. De satt Julian Assange i fengsel. Han har de har så godt som drept han. Og det kommer de til å gjøre med andre også, som når ut og når et større publikum utover en viss en begrenset krets.
Og det der kampen står. Kampen ikke strømregningen. Kampen mellom lys og mørke. Mellom ondskap og det gode. Og der må alle nå velge side og bli en kriger for det lyse, for det gode, for sannheten. Det der kampen står.